helt inn når du kommer. Jo, men jeg spiller jo ikke, jeg heter shit PC. Du heter jo... Du spiller ikke sånn hver game, og hvis du ikke får made, så henger du ikke opp med han. Så det er utenfor? Det gjorde du en gang, jo ikke. Nei. Jeg gjorde ikke det. Jeg liker fisk tenkt opp ennå, Alex. Og du spilte han en... Nei, jeg spilte han også etter du stopp. Ty? Hva faen? YouTube. Han skal ha YouTube, da. Nice donator skins. Donator skins. For at jeg skal starte med hook, eller? Yeah. Alex, hvor lenge det var det? Hva? You know. 20. Åh. Cirka. Det er egentlig akkurat passere. No shit. Ok, den. Vi kommer til å like det, tror du? Ja. Too cool. Too cool for you. What, Tom? Er du level 5 på han? Ja, jeg er level 6 på... Åja, det er på Smurf. Smurf. Ja, ja. Da er det på tide å få level 6 da. Jeg mangler kun en S, så kan jeg kjøpe level 6. Er det to stykker man må ha? Ja. Ja, da mangler jeg også en. Så let's get that S. Om jeg hadde ikke stol, så kunne jeg fått S+. Kjøp en sånn stol jeg har, den er veldig deilig. Jeg har ikke råd til det. Den var ikke så dyr. Nei, 2000. Nei, 1005. Still. Ja, det var den billigeste. Men det er comfy da. Den var bare, jeg og pappa brukte sånn en time på setten sammen. Å, Gud. Men faren din kan jo også sette sammen stoler da. Mm. Holy med damage. Hun? Mm. Åh, han har ikke noe armor og trash. Helt sant? Jo, han er 11, hva faen? Oh my god, jeg dealer ingenting. Let's just wait for the tear. Look off trash. Jeg do gir damage. Mm. Åh, kurva. Prøv ikke å bli hittet på den, jeg skal ha noe sånn insane. Mm. Åh, oh, jeg fikk ikke. Jo, jo, jo. Nei. Jo. Ok. Åh, jeg bare forfølte det. Hva da? NA! NA flash! NA flash! Glem det, Stian, du fikk ikke first blood. Nei, jeg fikk nett for first blood. Dette er hook om to. Ok, vent, jeg har tank. Men bare hook hvis at det er fast hans nå. Whoops. Den heter ikke, tror jeg. Føk han, Oskar, føk han. Witchy healer, witchy healer. Hun har ikke noen som hun skal. What? Gi her noe! Skal jeg oss? Ja, faen, jeg legger opp! Skal jeg stive? Ikke... Hvor er han? Åh, Gud, tar du? Jeg tenker. Nei, jeg ikke. Nei! I turreten. Ah! What? What the fuck? Hva skjedde? Vel, det er minion block. Ok. The minion block is real. Åh, det regner. For fuck's sake, to be honest. Jeg hadde heal, men jeg trodde ikke du ville dø. Ja, jeg er med heal også. Jeg heller trodde ikke jeg skulle dø, men... I guess it was the... turret. Liksom siden, ja, den får jo mer damage. Og jeg var repetitivt skudd. Mm. Nå fikk jeg en fantastisk, fantastisk fucking start. Goddammit. Har du det begge dere? Nei. Nei. It was a mistake. You made a mistake. Rip flash også da, faen heller. Flash var du eller han? Hey. Begge to. Men oh. Tobias døde i liksom. Du, jeg ga også. Ja, jeg gjorde det. Rett bra. Nå er han SS, og han back. Husk, flash er ikke flash. Mm. Jeg heter heal, men jeg er helt flash. Og oh, toppen. Yeah! Jeg har tatt flere greier. Kuren. Mm. Bare for å være sikker. What the fuck is damage, Rengar? Og så fikk jeg Yasuo rett. Let's not feed Rengar. Jo, feed meg. Kom an. Nei, jeg må ikke enemy. Feed vår sin, for guds skyld. Siden han går AP. Nei. Jo, men det er streng AP. Jeg vil aldri prøve det.
Nei, jeg går litt bein og rabadons. Du vet at det er insane oppe. Bro, jeg dealer, med han med dealer. Hva skjer? Jeg skal bare deale med det. Du kan bare heale. Skal du hjelpe noe? Ja! Jeg tror jeg skal hjelpe med. Jeg tar han. Nice! GG. Ok, da kommer jeg topp. Vent, du skulle faktisk ha gått inn her og fått assist, hva faen? Åh, han kommer, han kommer. Sick! Nei. Han er der hele tiden. Sit the fuck down da, Yasuo. Faen med A1v1 og altså, han hadde et kill advantage. Jeg bare la for sushi. Hva betyr det når det er et sånt shield ved siden av champion? Hva mener du? Det kom et sånt, liksom, et skjold ved siden av hvor jeg er med. Da, nå! Var det sånn brekt skjold? Nå kommer det et skjold. Da må du vel ikke med passe han. Nei, men det bruker å komme på han. Og Rengar, Rengar. Rengar igjen? Pass på, han. Den der nå dealer. Bola strike, oh. Kom på han, du. Oh, oh my god, get fucked. Holy shit. Nice. Good job. Lucky kid. Hva skjedde? Jeg gjorde full turnaround combo, hvis du vet hva jeg snakker om. Full turnaround? Full turnaround. Stun, ult og hele greia, du vet. Oh. Fy faen, sit down. Åh, fy faen, det er før. Oi. Shit, faen, hun boxer den, altså. Max og E. Rengar er sånn her nå, siste gang. Fordi han var det mest jeg holdt på å ta krabben. Ok. Tom, det er litt mann nå. Eller MF. Ja, men jeg tror du har spammet den kul nå. SS mid. Nei. Jo, Rengar. You want to drag den? Ja, fast det, Rengar kan komme opp. Nei, ikke noe. Gjeng oss på. Ja. Good. Ja, han der snakker damage på meg uansett, så. Som du er heal, sant? Jeg er heal, men jeg bruker ikke den. Ok. Jeg er med heal nå. Which means they have heal. Går det spørs, Johanna? Shit the fuck, da. Holy fuck, du rekker nå, da. Ja, sånn. Still luck, kan du skrive henne? Han fikk liksom. Takk for forslaget. Jeg fikk en dårlig start, nå heter jeg damage. Hvordan han fikk ulti før meg? Han var på lenge. Åh, på etter, på etter. Nei, hva faen jeg gjør på? Misklikket. Så hardt. Hva, ulta du? Ja. Ja. Skal du sneake dragon? I'm gonna help. Sånn. Mhm. Gjort at Rengar er der. Rengar her? Nei, Rengar der han. Du må ha smite. Har du smite? For gutt selv har. Han trash. Trash cream. 3, 2... Der er han. Åh. Der er det. Kom tilbake hit. Yes. Hallo? Jeg kjenner. Jeg ble slow av å ta ult. Oh my god, nå skulle vi må løpe de. Blippet! Oh my god, det er ikke. Og så løpte jeg CM da. Nei! Nei! Fantastisk. Jeg liker så mange folk der. Fantastisk. Oh my god. Jeg hadde ikke range på kuen, jeg trodde jeg kunne stjele den. Jeg trodde jeg kunne stjele den. Han tar ikke blueen din. Bullshit. Faen, hva trist. Jeg skal jo prøve å se på bot. Ja, fordi han klarer faen ikke sin egen lane. Han bare satt og tok skillshot. Rush til blueen din, rush til blueen. Kanskje du rekker det på en eller annen. Magisk fucka måte. Vent da, visst. Hun er på at den er borte.
Åh, oh, fuck han opp! En borte? To kan. Han flasha. Da står han der, Jeg går, kom. Skal jeg komme? Så? Ja, du, det er blue. Ja, faen. SS-bot, Emma. Oh my god, jeg bommer faen min. Nei, nå ringer. Faen, nå gidder ikke jeg. Kan jeg få hjelp her? Jeg kjenner. Sorry, hallo? Der, sånn, endelig. Dere var jævlig klønete. Dere var silly. Boot of... Hva tid fikk Yasuo 2 kills? Han fikk vel en i Dragon Pit. På 7 år nå, tror jeg. Oh, ja, så fikk han en fra Tobias. Han fikk begge fra meg. Ja, han fikk jeg fra Shyvana og jeg fra Tobias. Ok. Gjengas på da, Tobias. Nei, det er Ward da, for fuck's sake. Yes, yes. They warded too hard. Tom? Can you like not? Sånn bush play. Det er Ward opp i bushen, her skjer. Her da? Det er Ward opp i bushen hele tiden, altså. Tror du? Ja. Bushplay da. Du liksom kua, oh, og så ulfei og alt. Fuck her opp. Er det mulig? Liksom, du trenger ikke så i busk, så lenge du hittar en ku. Jeg tror jeg feil da. Jeg har sånn no ignite. Hva er så her nå? Kom topp til å tekke. Ja, men Rengar er her nå. Lol, sit down! Jeg vet jeg er. Ja, men, nei! Der er han. Lusha! Ja. Jeg vil freeze spring back. Basic attack min. Rengar! Kom med Rengar. Å nei, låst sitt. Å, hvor det var. Fuck off. Den er store min. Takk for warningen. Få ut på taket nå da. Okay, what? Sånn. Jeg hjelper deg. What? Jeg fikk ikke den. Jo. Nå er det ikke. Jeg så det. Jeg fikk ikke den. Den er meg. Nei. Den er noe deg. Dette er også måske til å spille så aggressivt. Så lenge han står fra en av oss, så overlever han. Jeg prøver å ikke pushe min, altså. Fan, jeg skal jo prøve å få tatt. Men en gang han knocket meg opp, så ulta han. Trist kid. Jeg kan. Dette bare skal ta red der, da. Hva da, du? Så nærme. Velkommen. Det er kun tear. Hva står dette, Bess? Driver han og følger etter? Han følger etter, Tom. Skal du vente? Nei, det er en gudskjømme. SS. Kom hit, kom hit. Beito. Knew it. Kom hit, du. Wow! Jeg skal blokke deg. Bare gå. Ekko, kjemmer du? Nice. Han er ikke flash, så. Rekk, det var dårlig. Du igjen. Nice. Takk. Good job, boys! Very good. Oh, kan jeg få den siste S-en, tror dere? Hello. Level 7. Det er Tom Atos overlevde det der. Det er fra Midtower, tror jeg. Stian? Gå opp igjen. Nei. Gå nå. Det blir borsom. Fordi nå bygger han armor mot deg, og så bare bygger du Lich Bane. Så kan jeg gjøre bra. Han var faktisk stakk i byen, Stian. Er det sånn? Hvor mange stakker? 200? Det er ikke lite. Ja, men han viser best for ikke. Det er litt lite, men liksom. Det kunne vært mye verre. SS2. Mathias, liksom. Han har 150 på... Det er Pinky! Pinky! Nei, jeg dør. NEI! Jeg var alt for tatt. Hvis du hadde gjort dette fortere, så hadde hun kommet inn. Ja, men liksom, hun grabber den før hun var der. Det er fatt. Løp, spring. Sikkert det er sånn. Det er nei. Går du på? Jeg ble fucka. Jeg også.
Jag blockar av. Nej. What the fuck? Nej, du snart ut. Jag blir alltid fuck av Rengar. Rengar är så jävla bra. Åh! Oh! Åh! Oh! Oh! Sit down! Kasta mig en level bit. Snipar du? Snipar du? Nej, men han tjukar. Nej, men liksom trash då skulle block för Q så bara är jag till CA och QA. Åh. Det här kärer mig. Kill yourself! Det är att gå. Det kärer mig mot honom. Pass på att inte bygga. Du ska bygga ghost. Jag tänker. Jag tar mitt hand. Ashes. Pass på den gången. Oh, jag skulle ta slantern. Oh, vänta, vänta. Kom hit, kom hit, kom hit. Ah, nej. Oh, nej. Jag tror jag no ignite. Han? Nej, han ignitar mig. Tom, kan du vårda dragon? Grejt, men den går runt. Ja, norsk. Okej, okay, jag kan höra en rengarulta. Jag är på varje, bara lite. Kan man höra en rengarulta? Jag hör den. Det har jag aldrig hört. Du hör han lagret av brölset. Och så... Han är i mitt, vad fan. Ja, men han har ulta. Jag hörte det. Åh, sån är kul. Det är inte han nettopp sån... underhåll och HP när han hade R. Alltså. Se han. Ja. Nasus hade inte han nettopp sån håll och HP mens han hade ult. Jo, men recall teleporter. Vad är Miss Fortune och ult? Så fort liksom. För det jag kikade på det också såg jag när det håll och HP så var jag tänkt på snipe. Åh, oh, Rengar är här. Han tog blue inte. Men så var det kikade på mid igen och så bara... Det var Shinaina som var där nu. Han har liksom fullt HP. Nej, det var poof. Jag fick tid på blue. Jag bara, what the fuck? Han gick tillbaka och fick inte fick slå han. Och sen när han kom tillbaka var han fullt. Magic. SS2. Som kär, magic. Jag vet att höra att det är... Åh, James Bond, 007. Här är Rengar. Japp. Jag tror inte jag får F i den här gamen. Du är 5-1-1. Ja, men jag farmar så dålig. 121. Ja, det är dåligt på 17 minuter. Lol har flashat. Fäger. Bada, du är nästan flash. Rengar, fuck off! Ja, 46. Oh my god, Rengar, det var fucking fucka mig. Kan jag spela efter FTTF? Rengar där är 3-0, det... That is not good for me. Det är kärsen min. Åh, ja, det fick den. Åh, jag fick den. Wow, du har en gill då. Rengar? Nej, jag har en gill. Åh, vänta. Vänta. Lanta. Spring! Jag trängde lite hjälp. Bara, han kör ut av hooken. Jag kan kanske roam mig. Hook! Ja. Shemana, kom. Jag kvar gång jag gäng in i lane. Han flash då. Crash and okay, flash. Okej, gå lite bakåt. Ska jag gå för Ward Dragon? Renagra. Ska jag gå för han? Ja. Detta ska stå över. Jag tar dragen, det där är en bra dag. Ja, bara gå för dragen. Nej, och så, jag vill ha kill så. För att visst är flasha och EA då. Okej. Okay. Oh! Nu går vi drag, drag. Nej, jag är sju. Jag rangar det här. Och så har vi, bara det där, jag är alldeles sikker på det här gäng, för det där är botten. Jag bara flasha och hodden. Shivana. Alltså jag ser också alltså. Fuck. Sorry. Den där rangarna damage oss. Han gör det. Så jag kan du ta en och tank item. Du med Shivana. Jag ska bli tank. Bra. De väntar faktiskt på oss. Så jävligt ärlig. Kofram sa det som det var liksom. Du ska säga nej. Det var improvisering. Oj! Okay. What the... Easy!
rett, så bør han få gitt det. Alright! Alle sammen går topp, alle sammen går topp. Åh, begge flasher gjorde ikke det, ok? Oh my god, kan fucking babysitter mitt lenge? Han babysitter alt. Ok, Miss Fortune også no flash. Ganked up. Jeg har noe. Jeg regner det på vei, fuck off. Klarer du ta den? Trash, trash! Jeg har så ei jungle nå. Vent her, kom. Alle jeg har nå. Jeg rekker. Alle jeg har. Help me! Da pusher oss bort av oss. Akkurat, og så skal vi da pushe. Er alle der? Ja. Bare stikk, eller da er det bare pusha, man. Ja, men de waster tid. Da er han skarret pusten hos. Men det er waste av tid. Nei! Det er waste av farm. Lane. Det er mister farm her i bort. Det er redden. Oh my god. Alle er mye. Tror dere det er ikke Baron? Nei. Nei, det er ikke. Det er alt for low. Nei. Alle er missing. Alle. Det er ikke bottom. Spring. Spring! Det er ikke med alle. Så er det. Eller vil du gå på Yashu og bare fuck han? Nei, ikke lurt. Jeg vil prøve å starte en krika. Jeg vil prøve å renge reda, nei. Åh, Nasus der, Nasus. Nasus er på vei ned. Nå skal vi rundt, og så gjenges på med siden. Her, ja. Åh, jeg prøver bare å skjøre. Blue er oppe snart. Jeg har 7 gjenger rundt i tillegg til trash, der, ja. Jeg vil ikke fight i bushet, så jeg vil fight i lane. Det er en Rengar. Men også det er en Rengar. Fuck han. Da kan vår se Rengar være i bush. Ja, liksom. Og Miss Fortune er alene. Du hopper der. Jeg vårda blue. Og så henger jeg her. Hvor er du? Skal du kanskje fende min? Jeg kommer min. Tom? Shimana. Fort. Nei! Fort. Åh! Dere? Jeg kjører. Alle båt nå. Stian henger på. Fuck that shit. Jeg er død. Ikke fighter, please. Just look bad. Faen, gjenger kun på meg. Kan du gå, like? Hvem som feeder Rengar? Nei. Du fortjener til å leve. Ekko, kun to derfra. Ja, hvem som feeder? Det er meg. Oh crap, du er 1-6. Damn! Ja. Dere må bare gå til tanket og beskytte meg for alle... Han Alex er fucked, ja. Jeg fikk ikke ulta. Jeg ventet på at ulten skulle komme nærmere. Ellers hadde jeg ikke gjort en shit. What's life? Fuck. Nei, men det er fordi det er kun fokuset hans. Dere? Skal jeg snippe det? Nei, jeg rekker ikke. Gjør det. Han er på cooldown, 50. Du gjør det. Ja, du rekker det. Ikke min enkel. Fuck, se på det. Vel, Nasus blir høres ikke særlig. Joshua er her. Fuck han opp, han er shit. Du kan 1v1 han, Tom. Skal jeg flashe, hva? Flash hook. Nei, han bør. Kjør det. Men du kan hurke. Er du klar? What? Han gikk ikke gang for deg. Skal jeg komme hjelp med da? Ja, der er Rengar. Ja, fuck det. Igjen. Hva som skjer? Det er en tryhard Rengar. Hva som har lyst til å bare folke deg ned? Sjekt opp. Noen som kan... De kan ulte. Og så var det samtidig. Den er så lang kul der nå. I don't want to use my ult for that. Alle er missing igjen. Det er sikkert Baron. Faen, hva jeg skal gjøre med det da? Hva jeg skal gjøre med det? Åh. Nei, det er ikke Baron. Vel, du fikk sjekka da. Ja. Og nå er det 1 minutt og 14 sekker jeg henne igjen. Jeg har 7 under her da. Jeg har sånn 3-6, og den gir så mye damage. Det var noen som hårde dragon er redd.
Det blir han en shit. Please help. Han gör så ond där och gör så mycket damage till dig. Vad god tank. It's going, Alex. You're fucked. Varför det? Vänta, vänta. Kom här. Kom här, kom här, kom här. Åh, det är ingen här där. Nej, vill ha dragon. Bara vänta, bara vänta. Guld 30 sek, guld 30 sek. Vänta och så. Och smånen som går på nordorna. Stian, du må gå för att assassinate... Det har en ward här nu. Du må assassinate Emma. Det där var shit. San. Hjälp! Hjälp! Du gör ingen death på mig. Literally ingen death på mig. Oh my god, det är en gång, please. Ingen death på mig. Bro, ingen death på mig heller. Jag är AP carry. Du fick i hvert fall gjort lite, du är en ult. Kanske för att surra. Vad burde du egentligen? Jag skulle fista. Kör på den en gång. Har du med en halvpart och kills här då? Har du med en halvpart och kills här då? Oh my god. Jag fick en kill. Ränga ut den, for fuck's sake. Tobias, gå för att fida han. Hehehehehe. Tobias är fida, fan är ju jag också. Jag är fida all sommaren. Utan besvarten, hon är tre. Du man en hållbar kill så till jag så kom. Fan. Inte gå Shivana, jag vet inte varför du gänger inte. För det är lust att bli god må. Spill bots, fuck off. För det är all sommaren. Hvor ofte er det du hører first time playing this ja, chat? Ja, men hvor ofte er det du hører all slags fucking retarda shit? Fordi alle på dine serveren er fucking downs. Hallo? Nå kan jeg gå topp og deffe. Og så må fora med. Hva fuck er det trash gjør her? Han har blitt lei av oss for den fila. Men Ranga, jeg tror ikke at du har ulte patta. Hvordan vil du være her? Åh, nå er det Tiva i topp. Åh, oh, riktig. Åh, oh, Tiva er nødde. Nei. Er han galt her? Death mid. Det är så jävla, jag blev withered och det gör så jävla massa. Det är ju, det är sån all moves till dem. Helt bra. Vad är det regnkant här då? I en busk och vänta. De var med där. Nej, han är sick window. Sick window. Fast på vinner köper pink cords. Tom sweeping lens. Jag är henne. Brut några så du ser ut också. Så smart. Someone of you should better take the blue buff. I mitten teamfight, how about, nej? Stick teamfight här. Ja, okej. Okay. Grant. Det skulle ju bli en, jag svär då. Nasus! Teamfight. Det var flare. Ja, jag vet det, men alltså måste jag. True. Nej, jag trodde den kom till att komma tillbaka. Väl, jag måste göra det en annan gång. Jag ska bara vänta till en annan fail. Jag har bara väntat på en mistake. Och som livet med. Som en bara silly mistake. Det är oversteppat för dem. Vad som det där. Och så väntar på en sån trash. Trash, ja. Nej. Men det är för många minions till gärna kan. Du kan. Där är många som driver gärna allt för långt fram. Så nu bör du fighta Emma till på box. Fight. Åh, oh, rip. Okej, okay, jag väntar på en Rengar. Nej. Han är så jävligt enkel. Åh, oh, nice.
Där är den gone. Super, där är han. Kom on, kom on. Klar, okej. Kom här, kom här. Hej, ignite han. Och där är Emma. Hej, ignite han en gång. Kan jag få hjälp? Nej, kom fan. Åh, tack dem. Lägg igen. Varför är det så massa hjälp igen? Åh, ja. Jag dör. Oh, damn, this shit. Kör han. Vill du turna på? Pass på trash där, ja. Låt oss turna på då. Åh, jag är så dålig! Brons! Oh. Han är level 6 tror jag, så är så dålig. Nå kan du ha hur mycket hoppa med rangaren? 3000 cirka. 3003 kanske. Jag vet inte. Han har 2564. Kolla svaret då. Jag ser det på han. Nej, det ser han det. Jag sa bara rangar. Jag vet. Vänta, enemy. Okej. Kämpa motion. XD, XD, XD. Kan jag gå bort och få honom helt kvar? Of course, mate. Vad fan är den här wards då? Det är en joke. Det är som för att få vision på midden. Vad fan. Men det tog 2 styck. Kan oss få en dragon? Kan jag warda den? Nej, det kan inte du. Ja, det tog den. Vänta, kom då, kom då. Hvordan bowlen til Rengar fungerer? Av og til så er det slått. Åh, Rengar der, Rengar der. Dere kan oss ikke fighte her nå. Kan jeg si ja? Jeg tror ikke. Vent på deg, men vent på bare deg. Ja. På lande på noen som ikke er sånn trap. Enemy Rengar har 1800 liv. Jag spörs inte gå på han. Inte gå på han. Bara back off nu. Så han nu väntar oss på han och ulten är gått ut av det. Åh, jag kan svara en här. Nej, nej. Bra, nej, det var bra. Jag gjorde ingen damage. Det får greja så mycket oj. Damage på den och... Var är Rengar där då? Åh, nå kan vara där. Jag ska inte bruka shipping, boy. Jag ska inte bruka... Oj! Nu måste jag gå på andra. Jag skulle warda på honom. Åh, gänga här. Bara att jag inte går alene. Okej, let's see if the... Han är på red, då. Ja, han är på topp. Åh, god, han har 2 wards. Okej, vi ska råka gå och se att fighta med samma för att få bort vänstern och sånt. Ja, det är smart. Du är smart. Jag heter lite dris. Rengar är på topp, men han kan bara bursta ner, liksom han bara springer som en fucking spyskott. Så jag har ett fight. Ja, alla här då. Åh, är du? Åh, nej, det är inte. Oh my god, Wither är så jävla cancer. Det slår med sånt 70. Där är Warden buska. Rengar där. Jag kan lyssna bägge Warden så. Fan. Nej, men han satt ut en ny. Jag kan pröva på något som flashy play, men då måste jag follow up. Jag kan... Det är inte siffrat jag kan follow up. Jag kan rusha in, W, och så Zonjas med en gång. Okej, okay, Rengar rusha då. Ändå. Så han är sikkert runt här nu. Jag slänger ny World of Barons då. Search tactics. Jag tumpar var dig. Nästa dragon är jag. Elder, jag känner Elder. Mm. Ja. Och så har jag bara 90 för damage on, men de bara, it's a push. Ja, men dubbelv är mina. Ja, men det är crazy och du blir inte så långt fram. 1.38,5 säkert på ult. Och så fuckt noll. Och så fuckt noll som en gäng slik. Det var någon MF bot nu. MF bot. Det betyder att som är fine. Rengar där. Oj, Ringor. Tack då. Ska skapa? Holy shit. Jag mötte en. Okej. Han stet i buskar, massor så eller.
Klar. Tok deg dragon igjen. Back dragon. Ok, nå må spekke, siden deg også backa. Tok deg dragon? Nei. Nei, det gjorde ikke. Det er den forrige. Let's go ward of baron. Ja. Jeg er ikke ward. Jeg tenker sånn 400 gold, kan jeg ta blue buff? Jeg har ward. Du kan ta blue buff. Eller, ifølge meg i hvert fall. Sånn, liksom, Warlock's on top. Hvis du blir en sykt sånn. Duff mid, duff mid, duff mid. Tobias, skal du ha blue? Jeg må gå rundt. Åh, gå vekk, gå vekk. Åh, holy shit. Åh, kan flash. Jeg kommer. Han trash flasher. Ok, back. Yeah. It fight. Men du bare rett. Pass på, ikke på hukka. Dodge Joshua, tornado. Da har jeg ingen andre nok opp. Å nei, han trash igjen. Tens det som en nok opp. Ikke en gang til. Hulten, man. Åh, den går ikke. Hva? Fucka nå. Det var en sjans. Åh, alle er her. Dere, ikke fight. Back. Ikke fight. Jeg må back. Jeg er med. Kan jeg back? Ja, alle back. Eller noen steder der som kan. Jeg er low health, og jeg tenker jeg kan kjøre. Ok, det var noen som backer med deg. Nasus på bot, og så burde det. Jeg har alle recallt det. MF går mot Baron. Og gjengen på blue. Jeg må rewarde den. Og streng igjen, ja. Oh, trash, ok. Oh, der. Hun tar break. Skal. Ranton, no, jeg har tre earth dragons. Det blir sjukt true damage på tannet. Spreng, Tom, spreng. Er du ward? Nei. Ok. Oi, dere er der. Topp. Og skal du ta deg? Det kan være bay. Det var de to stykker bare. Ja, så er min. Der da. Kom. Okay. Der da. Nice. Ok, dette er time for Baron. Ok, jeg må gå bort. Nei, Baron. Ja, Baron. Baron. Den går det down, da. Jeg skal ha 500 mult inn. Vi skal smite nå, da. Og så smiter du tidlig. Hvorfor? Ikke smite. Recall etter Baron. Du må smite etter Baron. Ja, på slutt. Jeg rusher bort. Dere? Right. Ward Elder. Oh my god, bort av det. Jeg lurer på om det er trade av buffs med oss. Elder mot Baron. Faen, please. No. Skal vi ta Elder da? Og så må jeg skal ward. Stian klarer å ta MF-toppen. Mindre bait. Har dere en blå ward? Jeg er blå. Fuck me! Nei, jeg er det. Ult. Ja. Bare spreng. Ikke svare han, Stian. Nei, vi tar det. Bra. Kan ikke være spennende kjøring? Ja, ikke sant. Hvor er det for den der nå? Skal jeg prøve å ulte? Det er taken nå, ja. Jeg skal ha ult om tre. Du rekker ikke. Patagon da, patagon. Jeg ulte. Den går det, patagon, pongkom. Fuck. What? Hvorfor er det ikke? Det er det dummeste jeg sa. Hva faen? Hvis det er det? Det er Nasus bort. Jeg vet, men den går det. Der. Den må. Yeah! Bra. Jeg henter deg, la oss hente deg. Dragon. Dere burde ta dragon, ja. Dere? Og så henter deg, kom an. Det er dårlig posisjon. Kan også bare... Og stack dragon, da. Ja. Bare ulte over, Tobias. Nei, ikke gjør det. Åh, ok. Kappa. Husk at smiten må slutte nå, da. Nå slutter jeg. Jeg klarer ikke å stjele leit, sånn. Men jeg må ikke kjempe til å ulte, så jeg skal bare hukke opp når det skjer. Nei. Bra. Evel. Gjeng å sove? Nei. Recon. Og kjøp. Nei, ikke noe å kjøpe. Nei, da er Regan av det her. Jeg er fullt halvt. Ja, da er Regan av det mana. Jeg er fullt mana. Ja, da backer du for å backe.
Reposition. Hashtag ja. Det er helt ikke apefolk i dag. Nei. Det er ikke. Det betyr at Zonya som mener fucking gud sånn. For en gang selv. Burn, baby. Burn. Oh, I'm a pissing so hard. I'm a final. I got a red buff, can you get a fighter? Det er noen som takker Rift Scatter. Det er meg. Driter han. Dere kan ta Miss Fortune da. To. Der da, der er Helko. Din lille shit. Driter han. Nasus er 20 her. Mid nå. Å, det er skatt da. Lubuffen var oppe. Samme det, fett ut. No time. Fan, han wasted ut. Fan, kom din gud. Det ranker sikkert her nede. Jeg skal warde blun der da. Jeg vet det er retarder, men jeg skal gjøre det. Å, ranker her. Ikke chase. Før det. 20 sek, 15 sek for Emma. Ok, ranker det der. Ok, nei. Vent, hva ranker her nå? Den går bare rundt her, ja. Nå burde vi bare stikke. Bare stikke. Hvorfor gjorde jeg det? Så jævlig vi tar den. Ja, fuck it. Redneffever er ikke så... Kan jeg ta blue? Kan jeg ta blue fleece? Jeg mangler legit kun litt gull. Kan jeg skjuta vold ut da? Jeg tør ikke være her alene. Jeg kan ta skerp. Min! For fuck's sake. Jeg trenger legit to. Ta grump. La han ha Alex på vold. Da må du få reis med. Nei, jeg gjenger på. Alex, ta reis med her nå hvis du trenger det. Nei, jeg gjenger nok. Rabadon, Steph Cup, boys. Kombatan. Tobias, lantern. Ikke jinx det. Du jinxa det. Kombat. Du har drenger mid nå. Og så vønner hele tiden. Ok. Det er helt kjøst. Nei. Rengar blir... Nasus står. Åh, fett. Fikk du den? Du fikk den, lol! Fikk du den? Nei, jeg fikk ikke den. Just, nei. Det var den for det. Jeg tenker Nasus da. Come on. Nasus. Det er Ward. Rengar er sikkert med Grumpen her. Nå kan jeg ikke Ward. Hvor vil du? Klaus, ikke fight her. Jeg fortsatt ikke level 18. Oi, inlane. Alex, ikke frontline. Det er 7 år her. Det er en sånn easy kjøp. Alex, void step. Ja, jeg skal ha void step som last night. Så det er free farm. Vel, treasure-gjengen er her nå. Ja, sure. Bare back up, 65. Rengar. Jeg dør. Rengar der. Fuck me, yes. Hook on. Ah, sick hook, fresh. Altså, der er det. Dere, da er godt fullken på meg. Ja, hvis jeg tenker da, så kommer han. Jeg tenker. Jeg blir voldsatt. Jeg tenker. Bare feiler jævlig. Sett på. Gå på! Åh, nei! Kan dere... Oh my god. Ikke gå på Nasus, gå på Rengar, oh my god! And I'm out. Jeg fikk Nasus. GG, guys. Team fucking G. Nå ser jeg en ekko. Fuck, det er min, man. Jeg tror ikke bare prøver det, for så kommer jeg til å bli fucking... Ja, du, bare prøver da. Men ikke gå og bare dø nå. Bare liksom... Poke. Skrem deg vekk. Hvis du vet du kan, så... Bruk scary face. Skrem, kast en light på han eller noe sånt. Det er stikket av Inhib. Åh, det er en for Baron. Mm. Ja. Snipe den. Åh, snipe den. Du kan snipe den.
Jeg rekker ikke. Hvis du sniper den. Den er borte. Full retrett. Den er borte. Den er borte når jeg spawner om 10 sek. Du rekker det. Du rekker det. De bestemte ikke seg for det. Vent da, jeg skal prøve så hardt jeg kan for å ta den igjen. Det er bronsleven. Det er Tom Warden. Tom Warden. Jeg skal se meg ferdig til. Jeg stiler den selv. Hukk den. Hukk den. Ok, jeg skal prøve... Nååååå, no, det var alt for sent. Og det spawner litt. Well, darn. Bare death nå, death. Hva trenger neste turn? Kan dere ikke være så langt ute? Jeg er late game, jeg har så suger. Du, det er der, det er der. Kom, kom. Kan dere ikke være så langt ute? Kom, gjør 20. Dere? Hvorfor fighter sånn som kan da? Fordi jeg vil... Kan jeg ikke bare stå med Nexus og Rex? Og bare få den hjelpen til pengene. Bare gå tilbake. La deg pisse inn. Jeg holdt på døra på grunn av Wither. Jeg vurderer å selge... Essence Reaver og bare bygge... Vikings, ja. Guardian. Selv utføring heller. Nei, skulle den. Det er en på topp. Ja, men... Essence Reaver. Damage, hallo. Faen, hva er det gjør her? Oi, Tom. Stakkars deg. Mm? Du la opp han. Jeg vet. Det er sånn. Gjengen, å, det er gjengen, seriøst. Her er det som er kjøpte, da. Å, den går ult, da. Den går ult, da. Ja, oi. Jeg dør nå, ja. Åh, oh, fight us, fight for fight! Jeg dør så godt. Nei. Ikke fokus. Jeg må heal, jeg må heal. Folk er MF da. Stian må få det bak. Jeg fikk en double. Jeg er jo ikke må heal. Jeg må ikke MF. MF, drep henne, drep henne, myrdo. Åh, bra Tom. Jeg klarer ikke å kose på dem og pisse. Ok, ok. Minion. Ja. Jævla. Fuck off. Det var som at han hadde noe rot på tåen der, ja. Bop. Ja. Siste inhibitor trip. Nice. Ok, inhib til deg, Svira. Ja. Åh, en i sekunde, sikk. Nå går det over, det vil ta 3000 sekunder nå, uten å få et hit. Fann heller. Båten er jo full med drit igjen allerede. F, men jeg skal ikke ha noe sent igjen med da. Du kan snippe den. Please, ikke fokus. Nasus. Du kan snippe deg, Dragon. Mm. Mm. Jeg kan, men liksom. Jeg bare skal ikke bare skrive til sitt award. Han har en vering gud. Det kan jeg jo også, sånn som den gangen jeg var Jinx. Og det er Nasus. Hva faen Nasus? Han tok bluen på. Han tok blue buffen nå. Det bait, ikke på. Skal bare være det. Dårlig på sitt posisjon for alle. Bare deft høyre til å vende på en hit. Jeg tror at dere har blå, og så skal du redde en auditory check. Jeg er enig med team liksom blå på dere som kjører. Ja. Og dine må steffe da. Mm. Jeg kommer til å bli fucka på grunn av minions mest, synes jeg. Det er 8 towers, også 3. Bare clear da, store. Ok. Jeg er på vei til å kun klære deg store. Kun klære deg store, hva er det da? Kun klære deg store minuser. Hvorfor? Fordi det er ikke viktig å klære deg små. Du må dette på. Jeg satt ut enda en jævla rop på tånd. Hva små Acer da? Åh, it hit av vårt. Dragon. Hva? Nei, jeg henger fort. 5-6, så blir du snippet. Jeg har sur record da. Nei, det er bra.
Åh, jeg tror han gikk det. Bare nærme. Darn. Jeg må ha noe da, der festen. Jeg må få kjømme der. Tenk. Det er sånn to sikkert feil. Og stikk inn, hybba. Nei, daf, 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 daf. Ranger her, ranger her. Jeg mener på bot. Veldig overfor. Jeg vet. Jeg spør du gå på noe, egentlig. Oi, oi! Ranger ulta. Han ulta, faen. Han ulta for å komme seg vekk, han. Pass på ulti. Åh! Ok, ranger han nå ult. Det er spawner. Fucking GG, man. Kan dere ikke drepe han ut? Ok, ikke gå på, ikke gå på. This is lost. Ok. Er han galt recall da? Jeg burde fighte at han er recall da. Nå da. Er han da? Ass, spør seg. Hva skal han drepe han her? Fuck. Ikke gå på den, ikke gå på den. Han er ute da. Nei, åh, det var bra. Ok, jeg må gå back. Gå for det. Kan jeg få speedbussen? Vær så snill, kan jeg bare få speed back. Ok. Ja, det gikk ikke bra. Gjengas på, gjengas på. Nei, ingen. Ok, jeg kan lukke deg bort da. For guds skyld, kan jeg bare få speedbussen? Kan du bare komme og dappe? Jeg må sette ut rop-portalen min, jeg. Bare sett meg. Nexus til å se raskere regen, sånn. Ja, 3 sek. Nei, det er 10. Da har jeg endret det. Åh, nei, det... Guys. Da er jeg sikkert bare noen som tør å springe over det. Jeg kan. Det er ikke Rengar da. Super millions. Er du? Rengar det. Jeg klarer å ta den ut nå. Ja, men det er en klar å snakke. Åh, jeg er 7 her. Jeg trenger mer hjelp her. Jeg er 7 solo. Kom, så jeg får noe ned på 5k. Det er kjempe. Han kan ned på 5k nå. Jeg synes det er faen det som er gale her. Hæ? Han ble... Haha! Tom! Gud! Jeg filmer da. Yippie! Oh my god, Tom. Han blokket ulken min, for fuck's sake. Kau. Oh my god. Oh my god, ok? Tom, din gud. Support, Steve. Yeah. What the fuck? Din gud. Det er sant, takk. Han carry her. Se på statsene mine. Det er ikke du, hva faen? Han snakker om sitt lag. Ja, det er sant. Dere fokus emme. Og Rengar. Å, Yasuo. Yasuo er jævlig special. Nei, det er ikke han. Han er enkla. Han er ikke special, though. Han er jobbtank. Han er enkla. Han er jobbtank. Nå er det tre supermiddel. Hva fuck, han er tank? Han fører etter 1000 tank da, fordi han gjør sånn retarda ting. Åh, det sitter to roper til han igjen. To farms. Ikke fight. Nei, men jeg tar disse. Vent på mistakes. Jeg har ikke ut håp å spille fighter. Det er som har range, vær så snill. Fighter da. MF. Greit, fokus MF da. Åh, det legger. Rengar camp, Rengar camp, Rengar camp. Alt for masse shit skjedde på en gang. Ja. Kan jeg få tilbake mana, please? Og kjøpe pot. Jeg mener, så ser jeg ikke. Ult, ult, ult. Jeg tror kanskje jeg har tapt den i en teamfight. Nei, jeg har ikke tapt den enda.
Jeg ble så blokket av alle sammen som stod inn. Hånd da! Rengar! Nei, miss fortjen. Det var ikke mann en gang. Ikke stress, Rengar backup. Kom fast først. Hold oi, to! En da. Kopier 7 da. Hva skal du ha dette her kun på grunn av Baron? En da. 7 du derfor. Okej. Okay. Gå på. Gå på. Nei. Du får man flasje den der. Kom an nå, folk her. De har to i livet, kom an. 20 sek. Jeg må ikke flash, hvis det er det. Fokus nå, så sier du faktisk det. Gå på en bisført igjen nå. Fjøkker du? Ja! Rengar 2 må 4, men jeg skal ha den. Ja, men jeg skal ha den. Finish fort. Det er greit. Rengar ut da. Finish, ok, finish. Ta han og finish. Jeg blir død. Finish, jeg finish. Åh, starter det. Wow. Hva blir Ace og fucka nå, ass? De kommer til å vinne. De vinner. De klarte det. De har kun én i livet, da. Ja, det er faen jeg sant det. Mot Shyvana. Jeg tror ikke du dør etter deg på nettet. Nå kommer jeg på nettet. Du bare snakker om! Det er vanskelig å kjøpe tekst. Faen, nå skal jeg ingen med TP, det er sjukt. Stian skal ha TP, men han er for fucked hard. Åh, de prøver faktisk å vinne ikke. Shyvana, jobben din. Def. Ripp meg. Du har tenk. Det er jeg. Tobias, hva? Ikke få på før at jeg har kjent en nettopp, og ikke Chase. Ok, du har Dragon. Nå, da tenker jeg alle innhibs, da. Det gjør ingenting, det gjør ingenting, det er ikke en nettopp igjen. Jeg trenger bare å dette. Hva må jeg ikke, da? Eller, jeg bare får sånn 2-kilt. Jeg er oppe om 5, kom an nå. Hvis du slår Acer, da, 3 av dem, i hvert fall. Det tok bare innhibs. Hvis du slår 3 av dem, så har svunnet. Jeg tror to kan holde det hvis det er det riktige. Det må være MF og Rengar. Eller kanskje Nasus. Nasus er så jævla tenke. Nasus tar slett. Hvor mange stacks er Nasus? Nasus er 9. Sjekk da, han bilder 3 Warmogs. Hvem? Stian. Stian, du er ikke hva du kunne stille opp til. Shit. Dere kan dere backe det først opp. Hvor kan dere gjøre det fra meg? Du har sånn trykker, eller? Hva er det dere gjør derfra med? Roger bedre. Ja. Mikka min er så oppe i taket. Ok, alle. Alle på offensiv mod nå. Husk fokus emme. Ok, jeg setter ut roportalen min der. Kjære ikke fortsatt levela. Søtten. MF er overextender. Ikke gå for cheeky. Åh, ulti. Overextender. Ult fort. Ult. Jeg har 7. Nei! Jeg har det, Petter. Rengar ult da. Jeg må ikke dø! Ja, se Rengar! Døde Rengar? Ja, Rengar er død. Death minions. Emma, fort. Wow, du gjør fucking utenfor, tenker jeg. Åh, nå kan han finishe, Spring og finish, jeg held det. Spring og finish, jeg held det.
Jag tränger kanske inte att hålla med. Nej, aldrig. Bara löp, plocka, löp. Okej, kom igen. Spring. Siobhan, du också springer. Jag är på detta, fan.